Kids, I'm going to tell you an incredible story. The story of how I met your mother. It's kind of a long story, Quinn. Going to take a little bit longer than a minute. Have you met Robin? Have you met Mathias? Og hjertelig velkommen tilbake til How I Met Your Podcast og historien om How Lily Stole Christmas. Episode 11, sesong 2. Forsøk 2, på grunn av at det gikk litt gale første gangen. Og så startet vi på nytt, og så var ikke nettet på plass helt, og så måtte vi starte på nytt igjen. Så da liksom, nå skal alt gå etter planen. Yes. Og da... Så episoden startet jo da med... At vi får vite at Ted har tre steder han kan feire julaften. Mm. Enten så er det liksom hos Moro og Clint, eller så er det hos faren og hans nye kona mikrobrygging, eller så kan han være hos veldig religiøse, liksom, kusiner eller noe sånt. Den familien ja, kusina, der. Jep. Og Ted, det er jo ikke så fristende. Ja. Så Ted, han velger da det fjerde alternativet, som er å feire med sin andre familie. Lily, Marshall, Robin og Barney. Jep, jep, jep. Men det er jo litt komplikasjoner underveis, så, og det kommer jo ganske snart til også. Da starter jo med at Marshall, han skal gå, liksom han må jo studere litt, gjør siste innspurten før ferien, så derfor er han liksom blindfoldet liksom, fordi han ikke vil liksom spoile seg selv på forhånd, men for at han har så god luktesans, så merker han at det er Christmas cookies og sånt, og det synes jeg jo er litt synd at han tar og, hvorfor måtte jeg liksom lukte det? Og så tar han jo kommet seg ut. Og så bare, han legger jo trykk på at det ikke tar og vask boller liksom. Og det ser man vist til slutten av episoden. At han spiser boller. Men det å slikke boller, det er jo skikkelig digg. Det er, Og når Marshall har da kommet seg av gårde, så finner Lily frem deres gamle telefonsvarer. Jep, det gjør han. Og de tar og hører på det, og da kommer det jo litt forskjellige beskjed. Og det er ikke så viktig å gå inn på alle beskjedene, men den som er viktig her da, det er jo at Ted tar og sier liksom at det. Og han legger den opp på sofaen. Og er liksom... Jeg sørger over Lily. Og det synes jo først Lily bare er liksom koselig at han tar her, altså. Men stopp med det liksom, du må komme over den Grinchen. Og så sier han liksom, og jeg tar ikke Grinch. Men hva var det stygge ordet som er byttet ut med Grinch? Så da har jeg notatene mine. Ja, fordi det er jo ikke ulikt Ted å sensurere seg selv. Så hvilket ord er det som er så stygt at han måtte sensurere det? Ja, det er liksom, det er ikke bitch på grunn av at det sier de hundrevis av ganger i serien. Så hva er det som er så stygt? Ja. Det er liksom, hva synes du hadde vært så stygt at måtte tatt og liksom, ja. Tatt liksom, butta noe ut med Grinch i stedet for. Grinch. Ja, men bitch, det er ikke stygt nok. Jeg kan ikke så stygge ord, det er bare... Nei, og overraskende nok ikke jeg heller. Og jeg er fra Nord-Norge, så det her burde jeg kunne. Når noen fra Nord-Norge ikke vet hva det stygge ordet er, så er det galt. Da er det ille, ja. Jep. Da er det dødt. Men dette ordet, det utløser jo en krangel. Og det ender jo med at Ted går ned på McLaren's for å snakke med Barney og Robin for å høre deres meninger. Og Barney sier at hvis du er så tøff, kan du ikke si det ordet en gang til da? Og Ted sier jo Grinch, mens en dame går forbi. Selvfølgelig. Og det var planlagt fra Barney sin side.
Men Robin sier jo, det er greit at du sa det ordet, så lenge du sa unnskyld. Du sa unnskyld, gjorde du ikke? Of course gjorde jeg ikke det. Så, når da... Når Robin finner ut at Ted ikke sa unnskyld, så må de gå opp i leiligheten for å, at han bare, kom igjen, si unnskyld. Men, det er vel da han kommer med den litt halvhjertet unnskyldningen, at det liksom, jeg er sorry, men sier ikke unnskyld, eller noe sånt. Nei, det er da de på en måte, når Ted går opp med det ølkruset. Så det som pleier liksom egentlig alltid å hjelpe. Men i dette tilfellet, ja, så hjelper det ikke. Men, nei, for når... Men for, den hjelper, når, egentlig. Ja. Når Ida kommer opp, så har da Lily, i, jeg vil si typisk Lily-stil, røsket ned all julepynten og stukket av gårde. Og da sier hun, igjen, what a Grinch. Ja. Og da sa han Grinch. This time I really said Grinch. Men vi får også her se Barney syk for aller første gang. Ja, det er episk. Da er jo liksom at, jeg er ikke syk liksom, at når jeg blir syk så blir jeg bare awesome i stedet liksom. Yes. Ted ender da opp med å ringe Lily for å få henne til å komme hjem og si at dette betyr noe for Marshall. Please, kom hjem. Og da sier jo Lily at hadde du vært en av barnehageungene mine, så hadde jeg ringt foreldrene dine. Og så legger hun på. Men jeg er liksom ikke noe sånt. Jeg er ikke noe barnehagebarn, altså. Ja, og derfor vet du at det er et stikt ord, liksom. Og så blir han jo ringt opp av mor, liksom, at Ted, Evelyn Mosby, how dare you say a word like that, liksom. Åh, det er så episk. Så Ted skyndte seg da bort til Lily, som har stappet den bitte lille leiligheten sin full av julepynt. Og han ber da Lily om å komme igjen. Det er jo årevis siden jeg sa det ordet. Og med, sånn, det viser jo at Lily er jo sykt bitter. Ja. Og Lily spør da, hvorfor vil du ikke bare si unnskyld, så kommer jeg hjem? Og da sier jeg til deg at du sa aldri unnskyld til meg for at du stakk. Vi skal liksom være venner. Og imens alt dette her foregår, så er det dette med at Barney er syk, og Robin tar seg av Barney. Og det synes jeg er så episk i scenen, siden Barney blir som en liten kid. Ja, han blir en liten drittunge som ikke vil noen ting. Ja. Og der har jeg noen sitater etterpå. Ja. Og da, når vi har fått det lille øyeblikket med Barney, så er vi da tilbake i leiligheten til Lily, og der har diskusjonen eskalert. Så det ender med at Ted sier Grinchy, Grinchy, Grinch, Grinch, Grinch kjempehøyt, som da gjør at vaktmesteren over i leiligheten til Lily kutter strømmen. Ja. Det er episk. Det er liksom, you piss off the guy upstairs, så ja, for jeg er veldig sikker på at God liksom bryr seg. Altså, det er liksom, nei, vaktmesteren. Og krangen ender da med at Ted blir forbannet og sier, vet du hva, du kan ta leiligheten. Jeg drar til kusinen min på Staten Island. Og rett etterpå så kommer Marshall hjem, og da er julepynten oppe, og Lily er happy, og... Men Marshall har en svær pakke under armen. Jep. Og den forteller han en historie på liksom hvordan, at han tar liksom, han brukte jo hele dagen på å bare trekke ned den der gaven og sånt. Jeg løpte etter en bil, og diverse. F
gikk bak i postbilen for å kikke etter han der. Der han tar opp og fant han. Og da fikk han høre at de klarer ikke å levere alle pakkene før jul. Så da er det mange barn som ikke får pakkene sine. Og da er det liksom veldig sånn stereotypisk egentlig øyeblikk der man skal liksom redde jula liksom. Som han har da. Og da er det liksom så stilig med liksom den der Santa-sangen liksom. Backdoor Santa heter han vel. I bakgrunnen. Ja, ja. Mens Marshall tar og liksom gir ut massevis av gaver. Og liksom krasjer i heisen. Fordi han liksom prøver å gå inn i heisen med en veldig lang gave på tvers og sånt. Og krasjer flere ganger. Og så får han julekaker av noen. Og ja. Det er bare liksom good vibes. Ja, men bare good vibes. Det er liksom. Yes. Og etter at han har fortalt en historie, så får han Lily åpne pakken han har brukt hele dagen på å finne. Og da finner han ut at det er en easy bake oven som hun får. Jep, og hun har jo aldri fortalt han det. Og da forteller jo Marshall at det, liksom, at det var Ted som liksom fortalte om dette her. Da, liksom, at dette bør du gi, siden Lily sa liksom for veldig lenge siden. Etter de hadde vært litt høy og litt forskjellig, sånn at liksom ja, alltid ønsker meg på en easy bake oven og sånt. Altså, easy bake oven. Jeg tror at I wanna call my van. Yes. Og Marshall lurer på hvor Ted er. Og da ser du at Lily får dårlig samvittighet. Jep. Så nå er jeg liksom litt snudd om, så det liksom ja, da drar de til Ted. Staten Island. Jep. Staten Island har jeg vært på. Åh. Jep. Jeg men har noen familie der. Åh, stilig. Ja, bare en liten fun fact. Men på Staten Island så sitter han Ted rundt middagsbordet, og han sier at han har tatt med gaver til de, men at det må være en hemmelighet. Og det har jeg et sitat på nå etterpå. Mhm. Og da, jeg vil bare si en liten ting om han der rene nevø, eller hva han blir. Blir det nevø? Ja, det er jo... Eller... Ikke... No, at ja, i alle fall... Ja, nevø. At liksom, han i alle fall, han kommer jo med senere i en annen rolle. Det er han som spiller Grant. Det har ikke lagt merke til. Men det er han som spiller Grant. Det har ikke lagt merke til, for jeg så episoden på nytt, bare... Oi, der har vi han! Det var kult. Det er gøy. Det måtte jeg liksom bare men, ta notere min annen også. Men det banker på døra, og der står gjengen, og Lily har med seg en øl. Og mens Ted og Lily snakker, så må liksom resningen kamuflere med at de er carol singers. Jep. Og da begynner de å synge. Det som jeg, ja, og det som jeg fant ut der, som en liten fun fact, er at jeg tror at der prøver de å gjenskape den ikoniske scenen fra Love Actually. Det kan være. Fordi det er liksom, det kommer noen på besøk, hun sier, si at det er julesangere, og den sangen som de synger, det er akkurat den samme sangen. Men How I Met Your Mother er veldig glad i å lage sånne der greier. Så jeg tror nok at det er en referanse til Love Actually der, men det ender da opp med at Lily tilgir Ted og sier jeg var en Grinch. Og da hører du bak skulderen til Ted at nevøen sier var en Grinch? Grinch, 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 Grinch. Ja, for det ender da opp med at han spør mamma, hva er Grinch? Var... Hun spruter ut det hun har i munnen. Og de to andre barna sitter der og bare Grinch, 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 Grinch. Herlig. Mens Ted og gjengen stikker av. En fin avslutning. Eller helt i slutten så ser man jo Marshall som spiser slik av boller. Yes. Fordi det er liksom det er en veldig viktig sånn jeg påpeker rett før han går og skal studere liksom at det er ikke vask boller. Og nå får man sett i slutten av at liksom at han sitter og spiser av det. Og jeg tror mange kan kjenne seg igjen i Marshall der. Yes. Skal vi bare gå videre til sitater? Det kan vi godt. Jep, da tror jeg bare at den bare tar og gjør sånn. Og da er på tide å komme med våre flotte sitater. Yes. Og da kan jeg se inn første. Og det er liksom på den der minneringsringmaskinen. Og da er det liksom
Yeah, you gotta get over that cringe, liksom. Du har vel ikke det samme her, som det som er før? Det eneste jeg har som er før, det er, ok, I'll be home at 5, save me at least 20 cookies, and do not clean the bowl. Yep. Is that a reindeer? Oh, I don't wanna know. Mm. Det er det Marshall som sier. Yep. Og da er liksom den der answering machine da, you gotta get over that cringe. Og da er liksom, Lily sier, I'm a what? Og så sier liksom, it was Barney. Og så sier, it was you, Ted. It was Marshall. Marshall left a message for Marshall? Ja, den er liksom, I'm his best friend. That is my job. Your job is to call me that word? Yeah. det var veldig fint. Og så, må si, du har jo den til Barney, som er før min. Ja, skal jeg ta den? Bare ta den. Jep, det er jo når han er syk og sånn. Siden det er den du søkte til. Sant? Eller, I'm fine, ja. Ja. I'm fine, my nose is just overflowing with awesome, and I had to get some of it out. Og så like etterpå, så sier han, you see, when I start feeling sick, I just stop being sick and be awesome instead. Også, true story. Yep. Og så er det, liksom, jeg synes det er syk barn i scenen, liksom, den der episke scenen, at det liksom, Robin er jo flink, liksom, gir suppe og sånt, og så, ouch in my mouth, I don't want it, I want ice cream. No, you're not having ice cream for dinner just because you're sick. But my throat hurts. Og da vil jeg så si Robin, no, I hate you. Og da holder Robin, don't leave me. Det er da herlig scene. Så har jeg en her hvor de er på vei opp med ølen til Lily. Da sier Ted, ah, 3 flights of stairs and not a drop spilled. Hey buddy, sier han til barnet som ligger på gulvet. Da svarer Robin med, you sure this is gonna work? Og Ted bare, yeah, this is our thing in college. Whenever I wanted to make up for her, I buy her a beer. Cute, right? Og Robin svarer med, yeah, totally. Plus, free mug. Ja, og så var jeg litt senere, liksom at det, this was a problem not even a bear could handle. Okay, it helped yes. A bit. Ja. Det er sant, begynte å drikke. Og når da Ted drar til leiligheten til Lily, så lurer han seg inn med å si at han er the pizza guy. Så da begynner Ted med, you really thought I was the pizza guy? No, I knew it was you. I just thought you at least bring some pizza. Yeah, well, I brought you a beer, but I give it to a homeless guy. Okay, he stole it. Yes. Og mitt siste sitat er da, når Ted har sagt, jeg har gaver til dere, men ikke si noe. Så sier da han som senere skal spille Grant, han sier bare, Mom, Uncle Ted got us presents. Oh, that's okay. We just give it to Charity. Og da datteren som heter Charity bare, yay! Not you, Charity. I meant the less fortunate people. Ja. Altså, det var alle sitatene. Tenk at i neste sesong så kan vi kanskje prøve å liksom kombinere gjennomgangen av episoden og sitatene på en eller annen måte. Vi får se hvordan vi vil gjøre med det. Men da kan vi vel egentlig bare gå videre til neste spalte, som er denne som kommer her. Oh, walk of shame, walk of game! Jep. Da på tide med Wall of Shame først. Og da... Ja, og for første gang så har ikke vi samme. Ja, hvem er det du hadde tatt og gitt? Der på Wall of Shame så har jeg rett og slett Robin. Fordi hun er nesten ikke med i episoden. Og hun er det egentlig kun for å hjelpe Barney når han er syk. Ja. Mens jeg tok Lily på grunn av at jeg synes hun er overdrevet noe sykt, og hun er bare veldig, veldig barnslig, liksom, og sånt, og hun er, skal liksom være en forståelsesfull og sånt, at her er tilbake til, liksom, ja, bitch Lily igjen, liksom, som har vært litt tidligere. Men, jeg vil si at det er en typisk Lily-oppførsel med tanke på hvordan hun senere kommer til å gjøre noe lignende.
Så jeg vil si at det var egentlig Lily, bare der får vi se hvordan Lily kan være, og på en måte du bør ikke irritere på deg, Lily, for å si det sånn. Så da er jo bare spørsmålet hvem man skal ta igjen, da. Men jeg er enig med at man ser Robin veldig lite i denne episoden. Hun virker litt lite viktig. Der, jeg må bare finne frem scoreboardet. Og der, ja, så jeg kan gå med at vi kan gi den til Robin. Yes, ok. Det er ikke at vi tenkte litt forskjellig. Og da er det jo Wall of Fame. Yes. Der skrev jeg Ted. Jeg synes at han blir veldig mye urettferdig behandlet og sånt. Han blir bare slengt rundt hele tiden. Og han liksom, han gir ut av med at han driter seg ut litt, men alle kan gjøre sånt i frustrasjon. Det er veldig menneskelig del med det. Så liksom, Ted er liksom veldig god i denne episoden her. Ja, men så jeg har Marshall. For jeg synes at hans gode hjerte og det å ønske om å hjelpe andre når han får vite om at det er ikke alle som får pakkene sine til jul, og at han lot det gå utover seg selv og skolen, pluss at han har denne barnslige gleden over jul, at han er liksom sånn, å, jul, jeg vil ikke se før jeg kan kose meg med det skikkelig. Ja. Samtidig så er liksom, han er veldig sidesatt her, på en måte også. Han blir på en måte bare, han er bare litt med. Du måtte bare få et eller annet med han med. Det er liksom at, jeg synes det er veldig fint at han er så snill og sånt, men jeg er litt usikker på om det liksom. Jeg kan gå med på det du sier med at Ted blir egentlig veldig urettferdig behandlet over en liten bagatell. Så jeg kan gå med på den. Nice. Da tar jeg og noterer det, at da fikk Ted en ny Wall of Game, men Marshall har kommet til å ha sine stunder her nå. Men denne episoden, den handler ikke om Marshall, rett og slett. Så enkelt det da. Nei, den gjør ikke det. Jeg personlig liker bare Marshall veldig godt i denne episoden der. Det er liksom, jeg elsker karakteren til Marshall. Men det er liksom, jeg synes det kom litt kort denne gangen da. Kanskje på grunn av at jeg synes at, liksom, at han bryter litt opp i hovedstorien. Og når det er en hovedstory, så er det liksom side, det blir på en måte som et lite sidequest, som bare at, ja, du holder på med storyen, men du må huske, det liksom, det sånn, nå tar jeg liksom, levere litt bøker til dere trollmennene der borte. Ja, altså for å si sånn, jeg skjønner jo hvorfor de på en måte tok det med, for hvis ikke så hadde Marshall bare blitt sånn, ja, forresten, hvordan gikk det på eksamen? Hvis vi ikke hadde fått vite at han hadde denne pakke-questen sin. Ja, her så er det liksom at de hadde for mange storylines samtidig, som at vi fikk så lite av hver. Så jeg tror det ble litt problemer det, liksom at de kunne hatt hovedfokus, liksom, de andre storylinjene kunne liksom egentlig tatt og utviklet til hver egne. Men det er akkurat som at jeg føler at alle i casten er med på så å si hver episode. Jeg prøvde å tenke liksom, Lily, hun har jo vært vekk noen ganger. Men det er veldig få episoder hun egentlig har vært vekk ifra. Jeg har prøvd liksom å telt. Og det er liksom, det går i sur hver gang. Men jeg tror det er kanskje én episode eller noe sånt som ikke er med. Av alle episodene jeg har omvendt i måte. Og hun blir jo gravid i IRL. En periode, ja. Så derfor er jeg ikke med på å sette en liten periode, for de skal føde. Så dette blir ikke spoiler, det er jo skuespilleren. Ja. Vi må prøve å legge merke til det at denne episoden var ikke den med, og så, shit! Vi må prøve å legge merke til det. Ja, selvfølgelig. Vi skal bare gå til karakterorder, sånn at vi får komme oss til det kan vi gjøre. Selve avrundinger. Og da er spørsmålet hva vi skal gi karakter til denne episoden her.
Jeg skrev 7 av 10 på den. Ja. Jeg har vært usikker selv. Jeg er veldig glad i juleepisoder. Men igjen, så er det liksom, den har sine svakheter. Så det er liksom, den er jo ikke like, den er ikke like bra som 8 under meg gitt. Så jeg kan egentlig se meg veldig enig på den der 20-åren. Egentlig så hadde jeg satt meg på 8-åren i utgangspunktet. På, jeg tror alene kun på grunn av jul. Men liksom, jeg tok og satte meg litt ned. På grunn av selvstorien. Ja, altså, når jeg ser på denne episoden her, så tenker ikke jeg på den som en sånn utrolig sterk episode, fordi alt det her kunne jo egentlig vært, altså, alt det her, altså hele denne episoden kunne egentlig vært unngått hvis de for det første ikke hadde puttet opp en tryggmaskin, eller hvis Ted bare hadde sagt unnskyld med en gang. Så liksom bare av en sånn liten bagatell, så synes jeg ikke at den fortjener noe høyere egentlig. Ja, det virker litt, ja. Jeg hadde likt å sette en annen type juleepisode. De har jo ikke så veldig masse juleepisoder. De satt mer på Thanksgiving i How I Met Your Mother. Mhm, ja. Jeg hadde likt å sette liksom mer julegreier. De har jo, de skal jo en til liksom en Christmas themed movie snack og sånt. Men det er en god stund da. Og det er vel den der at vi kommer jul senere. Jeg tror ikke det er noe nærmere jul. Vi har jo en der... Ja, er det med det treet? Ja, med liksom... I Way to Hell. Ja, jeg tror vi er inne på sammen nå. Jep. For liksom, jeg har lyst til å si litt sånn hint, men uten å spoile, så blir det vanskelig. Skal vi da gå videre til The Bro Code? Hvis du bare kan ta og kjøre jingle nå? Yes. If he needs a ride in the middle of the night, or he tells some chick that he lost his sight, you must always comply, even if she starts to cry, and there's nothing you can say, it's the bro code, code, code. Like if you meet a chick that your buddy tampered with, you must never approach her with a 10-foot stick. These are just a few rules that we have as dudes, ones we'll never ever break, it's the bro code. Come on da, voice mode. Article 32. A bro doesn't allow another bro to get married until he's at least 30. Der. Og dette er jo en den ofte kommer med. Den blir ofte sitert. Så, da er det vel egentlig bare til å avrunde, eller hva tenker du? Ja, det kan vi godt. Jep, og jeg er enda... eller vent, jeg må ta fasta. Takk for at du hørte på og sendte den om det var live på Twitch, eller i opptak på Spotify, YouTube, iTunes, SoundCloud, din favorittpodcast og rap, eller you name it. Legg gjerne igjen en like og følg oss der du har lyst til å følge oss. Sjekk linken i beskrivelsen der du kan blant annet finne flere flotte... Nå er jeg helt på styr med linker til for eksempel vår flotte Discord-server, hvor du kan prate med mange hundrevis av flotte mennesker. Og jeg er fremdeles Mathias. Og jeg er jo selvfølgelig fremdeles Robin. Og dette har vært historien om How Lily Stole Christmas. Kids, I'm gonna tell you an incredible story. The story of how I met your mother. It's kind of a long story, Quinn. Gonna take a little bit longer than a minute.